Harald fra Immortal, han hadde jo, de var jo allerede med på Osmose. Så når på en måte den kontrakten, holdt jeg på å si, som vi hadde på Death Like Silence da på en måte naturlig forsvant, så ble det jo naturlig at vi på en måte brukte det kilden vi hadde for å på en måte se om vi fikk videreført dette her. Osmose Productions. Nei, det var jo han RV, han som driver Osmose. Jeg kom først i kontakt med han, for han skrev til meg og bestilte 10 Phobia-demoer. Jeg tror jeg nevnte da at... Da kunne vi ringe i denne salgspjeler. Ding! Ding, når du solgte 10 demoer. 10 demoer til Herve. Og så tror jeg nevnte det jo i en bisetning i brevet som jeg selvsagt sendte tilbake, at vi hadde et nytt orkester på gang, altså at Phobia var oppløst historie, og at vi hadde startet et band som heter Enslaved. Og han fikk jo også den Nema-promoen og alt sånt, og han kikket vel ikke all verden på det han heller, men han var litt som Øystein, at han ville vente og se litt hvordan det gikk med videre innspillinger og sånt. Don't quit your day job. Nei, sant. På den tiden så var det liksom, det var ikke normalt at alle ga ut plater. Sånn som i dag så kan du liksom, du bare starte et band og så gir du ut plater liksom omtrent. Men på den tiden så var det, du måtte virkelig jobbe for det. Du måtte vise at du hadde en plan på ting, at du hadde både liksom musikalske kvaliteter og liksom at det var kanskje noe nytt da. Men samtidig jo da, når du først fikk gitt ut noe da var det jo på en måte en slags eksklusiv klubb da. Så når du først fikk ut en plate da, så var det mye lettere på en måte å bli på en måte en del av den plateverden da. Og det åpner jo selvfølgelig dører, for da er du i systemet på en måte. Når Death Like Silence da ble nedlagt, ble vi kontaktet av Osmose, og det var egentlig sånn ganske sømløst, ganske logisk. Han var veldig positiv til nye ting, og var jo allerede fornøyd med Immortal. Og når da Harald anbefalte oss, så tror jeg ikke han hadde noen betenkningstid. Han bare, yes, det her fikser vi liksom. Jeg skal ikke ta kredden for at Enslaved var havnet på Osmose, men det var liksom... Det var ikke så langt ifra den gangen der da, mellom band og selskap, og det var ikke hav å velge av. Jeg følte at det kom til å bli et ganske sånn signifikant selskap da, med god orden på økonomien, og de sendte band på turné. Så det var egentlig veldig, veldig bra at vi fikk kontrakt med dem. Altså, Viking Rebelli ble spilt inn i 93. Det skulle vært gitt ut senere på året i 93, men så døde Øystein. Så den kom ut på vinteren 94, mars kanskje. Mens vi allerede var i gang med Frostplato. Og Frostplato ble spilt inn et par måneder etter Viking Rebelli kom ut. Og så ble han da utgitt på høsten i 94. Så det skjedde ekstremt mye, mange innspillinger på kort tid. Selvfølgelig, det her var jo før vi begynte å turnere. Da. Det var jo derfor det ble såpass mange innspillinger på kort tid, for det var jo tid til det. Viking Rebelli, den skiller seg litt ut fra de andre platene. Den har jo bare 5 låter, og de er veldig lange, og riffene får liksom lov til å kverne lenge nok, som gir en nesten litt sånn suggererende og monoton kvalitet. Men den er veldig fengslende, veldig riffsterk, og låter faktisk helt fantastisk den dag i dag. Den føler jo jeg fulgte demoen der litt, altså gikk litt i den stilen der også, men det er jo en markante plater den dag i dag. Og det er kanskje liksom sånn når du tenker på Enslaved, de ble jo alltid karakterisert som black metal, men det er noe eget med de 2 platene som kom der, føler jeg, i forhold til mye av det andre black metal som kom ut i Norge. De hadde sin egen greier Enslaved, føler jeg.
denne kompisen her da, som var med. Det vel den eldste av tingene jeg har som var med da. Han ble vel mest markant fra Viking ligger veldig og utover. Der han liksom inne og har melodilinjer og Frost og sånt. Så de 2 første platene der han liksom mest markant for da dukker han opp. Men så har han jo vært med egentlig hele veien. Av de låtene som folk kanskje hørte du Havenless, en av de mest spilte på internettet. Så der jo den her litt sånn hovedrolleinnehaver der. Og midtpartiet med Blipp-Blopp, synt, jo den her. Den effekten her er det mye av på første plate da. Jeg synes det var stilig. Viking ligger veldig har jo blitt, altså det er veldig anerkjent plate og sånn, men den drukner jo litt i hele den her, dette dødsfallet til Øystein og alt det der etterpå med. Den ble jo ikke promotert på, altså. Dette var et utgivelse som ble overtatt av et annet selskap som egentlig ikke drev med den musikken og så videre. Den ble gitt ut den, og så det var det. Ingen apparat rundt eller noe sånt. Så. Men Frost var jo litt motsatt. For der kjørte jo Gunnar og Osmose på og var liksom posisjonerte seg voldsomt som lederen innen den ekstreme musikken da. Og Frost tok liksom bra fyr både i Europa og statene. Det var jo ting folk ikke hadde hørt før. Det er jo en plate som i dag står ganske sterkt faktisk, både produksjonsmessig og stilmessig og ikke minst musikken på plate. Og det er kanskje den plate, og jeg tror de fleste som har hørt på en Slave fra gammelt, og det var vel den mange oppdager dine. Jeg hører mange der som sier en dag i dag faktisk at det er underlingsplate deres fra bandet. Frost, der begynner å merke at de slipper litt opp. De har temaer og tekster som da, det er jo Fenris, du har Frost, du har Gylfaginni, altså med tydelige referanser til fremdeles Snorra og Ættesagaene, og litt også tilløp til bruk av tradisjonelle instrumenter. Jeg mener å huske at det er munnharpe som ligger inni der. Og vi skilte oss jo litt fra de andre bandene, eller ganske masse allerede da. Med litt annen bruk av andre influenser, spilte kanskje på gitaren på en litt annen måte. Brukte vadmelskapper. Ja, ikke minst. Bødelmaske. Slave var tidlig ute med å finne en ny visuell retning, da, der de andre samtidig black metal-band gjerne kjørte mer sånn tradisjonell liksminke med nagler og så videre. Så det trekker jo en Slave litt mer i retning av sånn, vikingdrakt, og det er i hvert fall inspirert av vikingtida. Da var vi faktisk kliss alene. Det er en ganske surrealistisk tanke i 95 når vi var på turné i Europa, USA og Mexico. Ja. Med vikingantrekk. Ingen andre drev med det i musikk. Nå er det jo liksom snudd ut på hodet at nå er vi jo det eneste bandet i verden uten vikingantrekk på scenen. Vikingaspektet hadde jo det på Yggdrasil også. Så det var jo bare naturlig at tekster og musikk som var på en måte vikingrelatert, og måtte ha på en måte et konsept som hang sammen med det. Vi vil liksom dra det inn mot historien.
Istedenfor den der wagnerske opplysningstidsbildet av vikingen med hornhjelm og striesekk, sant? Det var jo intensjonen da, men det bakfyrte, rett og slett. Det hadde totalt motsatt effekt. Folk begynte å gå med brynjer, hornhjelm, drikkehorn, alt som jeg ville dra oppmerksomheten vekk ifra. Og så da var det bare, ok, ålreit, av med kappene. Det var et slags ærlig kunstprosjekt, men det trynet litt i start, for å si det sånn. Vi spilte på en viking metal, folk metal festival. Og vi ble invitert der som en av pionerene, da kan du si. Publikum var jo altså så maksimalt uinteressert i det vi holdt på med, at det var jo, altså vi skjønte ikke hvorfor vi var der engang. Og så liksom kom neste band på sånne, og det var en sånn mellomeuropeisk orkester med trekkspill og hornhjelm. Og folk gikk jo totalt bananas, ikke sant? Trekkspill er jo mye mer viking. Ja, men jeg tenkte, ja, dette monsteret var med på å trigge. Skremme ut. Ja. Jeg kjøpte jo en replika av en stridshjelm, rett og slett, med nasabeskytter og masse sånne bronseplater som hong ned langs sidene, da, og en sånn svær nasabeskytter. Og så spilte vi det var Monterrey i Mexico, i 1995, og det var veldig sånne dodgy strømforhold, da. Ting som konka, og ting som slo ut, og ting som hylte, og sånne ting. I alle fall da, så i første låten så kjørte jeg med den der hjelmen. Og så når den der nasebeskytteren kom ned i mikrofonen, så fikk jeg støt i hele hodet. Og det var jo allerede varmt, og jeg var jo allerede helt rødsprengt av svette fra før av. Og så fikk jeg liksom støt i tillegg, så sånn håret stod ut av. Det ble et par sånne fine kastrathyl midt i første låten, da. Så det var vel egentlig siste året jeg brukte den hjelmen, tror jeg. Det er egentlig en grei grunn, det. Ja, rett og slett. Få støt i hodet. Vi hadde lite ressurser, liksom, så du måtte være kreativ på en måte, bare prøve å finne på ting, rett og slett. Lage ting selv, og klippe og sy og lime litt, og lage, ja. Det var ikke et vikingsvard, men det var det eneste svardet som var oppdrivet, liksom. Så da, ok, det er et svard, det bruker vi. Enten så fikk jeg tak i det på sånn type Etnemarknaden, eller på en bruktshoppe, eller det var en eller annen sånn plass. Så det var bare det. Grutt hadde hjelmen sin. Jeg ville gjerne også ha noe litt stilig. Jeg synes det var veldig tøff coverart på et tysk band som het Sodom. De hadde da en sånn executioner-figur-greie. In the Sign of Evil? Eller? Ja. Bøddelmaske, da. En slags historisk rolle der, liksom. Så virker jo Bøddel ganske metal, da. For en 17-åring. Til Frostplato. Hverken jeg eller internett var helt på banen, for å si det sånn. Så jeg har ikke fått med meg at dette her signaliserte og til de som ikke var så interessert kanskje i akkurat den plata av Sodom, så kunne de kanskje tenke seg at det var andre assosiasjoner. Så det kom noen telefoner der ute på Torvastad fra et eller annet kvinnemenneske, en eller annen plass snakket engelsk. Jeg tenkte for meg at det hørtes irsk ut eller noe sånt. Og sa jævlig mye rare greier, og jeg har jo skjønt det jo ettertid. For det var ikke noe sånn direkte, hva skal du si, seksuelt eller noe sånt. Det var mer sånn her om punishment og jeg hadde ikke skjønt en dritt av. Og ringte, og det var ikke noe verre enn at kanskje første gangen jeg sa, jeg skjønner ikke hva du snakker om, la på, at hun tenkte at det var en del av opplegget da. Så ringte opp igjen, men så tydeligvis blitt skuffet da. Det ringte ikke flere ganger. Så begynte det å demre, ikke med en gang, men etter en stund. Og så er det jo så herlig. Jeg er jo så glad for at jeg brukte den maska der, for det er liksom enhver samtale, ethvert nytt bekjentskap
skal liksom innom den der. Da. Hva tenkte du der? Er alltid spørsmålet. Men det er jo et rimelig ryddig svar at jeg tenkte ikke. Men med det jeg vet nå, så hadde jeg kanskje ikke gjort det, nei. Du tenkte heavy metal, du? Jeg tenkte metal. Dere har noen skikkelig lugubre bandbilder, altså. Ja, vi har liksom aldri vært på ballen der. I hvert fall når du legger det sammen med at enslaved er et kodeord for nettopp BDSM, så er det jo helt fantastisk dårlig valg av. Når far min hadde fått en datamaskin, så skulle han, ja, dere har sånn nettsida, enslave.no, sier jeg. Ja, pappa hadde logget seg rett på enslave.com, vet du, og det var jo, oi, der var det skjedde det saker. Onkel Håvard også det. Så da tenkte han, Kjetil, hva er det du på med? Norsk avdeling? Ja. Jeg kom ikke med 10 mann i hetta, så Kjetil, hvem var de deg? Når vi landet da på Helganes, så var jeg så glad for å komme hjem igjen at vi kysste bakken, altså asfalten, alle tre.